Det vi kanskje var noe av det vi var mest spent på da, at dette på urørstene var at vi hadde plukket med oss en god del urørtene som har vært ganske etablert en god stund, og så var det en rapper som ingen av oss noensinne egentlig hverken hadde hørt om eller hadde sett live før vi kom over låten hans på påmeldingen til urørstene. Jeg tror han var kanskje den eneste som ingen av oss hadde skjedd live, eller hørt at noen andre hadde skjedd live. Mm. Og da sitter man på et wildcard som kan gå begge veier. Kjøpte de for 5 år siden, jeg sa til mormor, jeg bor hos mormor, og jeg bare, ey. Hun bare, hvorfor bruker du ikke nye skoene dine? Jeg bare, det her konsertskoene mine, jeg skal bare bruke dem på konserter. Det gikk 3-4 år, hun bare, kan du ikke bare bruke de jævla skoene, du vet ikke hvordan du spiller konserter? Jeg bare, en dag, mormor! Nå bruker jeg de hver jævla her, endelig. Skal face og Facebook. Det noen som har sett skal face før, mormor? Veslelia hørte jeg rykter om at... Det kokte med. Det var ikke for tidlig for deg. Det var ikke for tidlig. Det som fascinerende jo at han... relativt ukjent for oss, da, så det jo mange der ute som har lagt merke til ham allerede. Han... Og så må jeg si den her. I take it as a goose book. The young Norwegian rapper was making a lot of noise right now. Mange der ute som har lagt merke til ham allerede. Han begynte som en slags sånn YouTube-fenomen, satt på gutterommet eller på loftet I Hønefoss, hvor han bor med bestemora si, hvis ikke jeg tar helt feil. Bare
spy ut videoer på YouTube som begynte å ta ganske av. Ja, han har masse fans på Facebook og masse fans overalt, og ikke minst I Urørhagen på Shotfell, så hadde det bygd seg opp en ganske god publikumsmasse. When I say wanna, you say be. Wanna, be, wanna, be. When I say wanna, you say be. Wanna, be, wanna, be. When I say wanna, you say be. Wanna, be, wanna, be. Am I fake? Or am I real? We'll find out on stage tonight. If you ever try to sing artists, what's on the mic check, brain? I thought people were dope until Kuga came in middle. Now he's still on my show. Oh, what you mean I never had one? Last show, three people that was action. Mom, no celebrities like me. APA said that I was biting. I never got shine, but that is okay. Gotta watch me take off. I don't gotta kiss ass, make love. Media is feeding y'all fake buzz, and I don't need to. Say wanna, you say be. Wanna, be, wanna, be. When I say wanna, you say be. Wanna, be, wanna, be. Og så var jeg fortsatt spent på hva som skulle skje når han går på. Han jo da den eneste rapperen vi hadde med oss I år som faktisk rapper på engelsk. Jo, det jo ikke til å legge skjul på at han elsker vel både Yellow Wolf og Eminem, men han altså så sykt teknisk flink. Ja. And I'm bananas, but I feel I'll be scared. Hunger will are trying to kill me and is under my bed. Follow, I'll be host now, fuck what I said. Now they're playing hard to get and make me beg for the head. And I swear, Altså man hører det på innspilling og man ser for seg at dette her jo veldig bra. Og så står han der og bare pepler ut, og du ser liksom at alle står liksom og måper og bare, hvem han fyren her da? Hvem han fyren her da? Og så hadde du liksom fremste delen av publikum som bare publikum som bare, ja, ja, vi kjenner godt til han her, de var med på alle låtene. Could have been dope, hotter than all. But everybody looking at me like I'm writing a song. They don't wanna see me popping, so I'm plotting on tour. Yeah, I'm jotting on something, so fucking rocking and roll. One, two, one, two, one, two, one, two. Yeah, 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 where should I begin? Og det var så mye, altså det var mange folk fra vår ledelse der da, og de sto jo og rett og slett, de hadde jo haka med på klærne, og bare, hvem han fyren her? Han skal vi følge mer med på. Og jeg bare, yes! What you know about the M, what you know about the V, as I roll through the streets I got G, it's a opal, but I just drove with the windows open, the token, so it started looking like a ATV. Han har noe greier her. Så Mats Veslelia, han ble nok den store, store overraskelsen I form av at man ikke visste nesten noen ting og fikk en så utrolig spennende og bra konsert. Shields when I write rhymes. You might think I'm a stereotype, but I just trying to survive. I'm so off what is going on.
you feel that shit. Flip the piss when I spill that piss. Slip in the piss when I feel that shit. Jeg må si det, jeg veldig imponert nå. Håper du som var på Rømsen enig med meg. Det så veldig sånn ut. To ape mine, I plot to the fame side. We shape and remain shy. Refrain from the same side that ain't high. Champagne cup of pain dry. Make up a game by. Hva med dere bak der? Det lyd litt med? Ja! Alle sammen, la noe lyd! Altså, det var sånn som det. Det ikke noe tvil om det. Har du noe som er meg, Jack? I never got shy about that. I take it as a good sport. R.I.P. in the O.P.O. What you know about the M? What you know about the V? As I roll through the streets like a speed. It's an O.P.O. but I just roll with the windows open. The token so it's starting looking like a O.T.P. Bumpin' Slim Shady L.O.P. Motherfucker got you up and stopping staring at me. I ain't catching no speed, I ain't catching no cheap. But I just fucked me some green. Monster energy, see, thought I was going to save me. I ain't doing that, but please feel free. Roll this fuck around me, cause I'm catching my buzz. Fuck that double dose of caffeine. No feeble shame that a game can't change and bleach. I want you to sing along. This is real pain, real feelings, real words. I'm hurting. Fuck it, I'll sing it. Support me, noe av det han sier I musikken. Han har tydeligvis, jeg har lagt merke til at han har vært en slags underdog, men han har jo likevel fått av disse tusenvis av følgerne. Jeg tror det en grunn til det, og nå tror jeg det ikke tar lang tid før norsk presse all over Mats Michelin. Tusen takk for meg, peace out. Det var ikke mye for dere selv.